Hallo og velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg at jeg skulle prøve å male sånn som Bob Ross, som er jo, det er, har blitt gjort før, ganske mange ganger. Greia er at jeg har aldri malt med oljemaling før, så dette kan jo gå katastrofalt eller ganske bra. Jeg har jo malt, jeg vet ikke om dere har sett det, men jeg har malt før. Jeg er en fyr som maler. Problemet er bare at sånn som dette er et maleri jeg har lagd. Jeg har også en helt egen video på YouTube-kanalen hvor jeg har malt denne. Og her har vi et siste eksempel på et landskap. Denne er jeg ganske fornøyd med. Men som sagt, alt dette her er... Dette er olje. Dette er noe helt annet. Jeg måtte kjøpe vanvittig merkelige ting. Altså, oljemaling! Det er dyrt det! Siden det er korona, siden vi må holde oss inne, da finnes det ikke noe bedre enn å bare kunne male litt. Hvis du ikke vet hvem Bob Ross er, hva er det du holder på med? Dust? Altså... Så jeg har funnet fram en tilfeldig video som heter Bob Ross Mountain Summit. Dette kan, det kan at jeg har valgt en alt for vanskelig video. Welcome back. Certainly glad you decided to spend a half hour with us today. I think you'll enjoy the little painting we're going to do, and I hope you take the time to paint along. Or you pull up your old easy chair and just relax with us. I thought today we'd just do a fun painting, one that's a lot of... Oh, you'll have a good time with it. Let's just do it. For en flott fyr. Hæ? Hvem kan ikke like Bob Ross? Dette er fantastisk. Dette er koselig. Nå skal vi bare kose oss. Jeg er så redd for at jeg kommer til å fucke opp så forferdelig mye, som jeg høyst sannsynlig kommer til å gjøre også. Oljemaling, jeg er alt for redd. Jeg er så redd. Jeg har panikk. Maling? Altså... That you need to paint along with me. Titanium white. Har jeg titanium white? Ok, et øyeblikk. Problemet her, folkens, er jo at siden oljemaling er dødsdyrt, så har jeg på en måte bare dette utvalget å gå ifra. Titanium white, det har vi. Bra. Phthalo blue? Det har vi, jagge meg det også. Prussian blue? Det har jeg ikke. Midnight black? Den har jeg heller ikke. Jeg hadde det gulfargen her da. Og han har mer enn én gul. Han har tre gul. Han har jo, herregud. Han er jo på himmelen allerede. Ok, det, vi har et problem. Jeg har bare sånn tre av de fargene han har sagt at vi skal bruke. Så dette kan jo bli spennende. Vi må spole litt tilbake her, Bob. Det går jo fort i svingene. Let's go up here and get started. We have our canvas up. The liquid white's on it. It's ready. The liquid white is on it? Du, kamerat. Ok, la meg gjøre det først da. White. Den her har litt sånn greie på seg. Er det dumt? Følger dere med? Dette blir bra. Så bare tar jeg hvit over hele dritten. Jeg husker jo ikke hvor er det jeg har malt fra før. Ok, det er faktisk umulig å se om vi har fått hvitt overalt her. Tror dere ikke det går bra? Ja da, det får holde. Så vi starter av i dag med litt phthalo blue. Vi bruker det. Grab a touch of the midnight black also. Phthalo blue and midnight black. Fuck, jeg glemte olje. And then begin working downward. And your color is mixing with the liquid white continually and automatically. Okay. Han har jo mye større kost enn meg. Ja, ja, dette går bra. Jeg tror dette blir litt mørkt, men det går bra. Og det blir så lyst og fint at det... Og dette er ikke så verst. Very lightly. Just go across it. Takes out the brush strokes. Leaving out a fantastic little sky. Fantastic little sky. Nå fucka jeg opp. Hvor er det han stopper? Jeg skjønner ingenting. Da bestemte jeg da stopper det her. Det er blått i hvert fall. Det får holde. Blue and black. Blue and black. Glemte jeg å ta på svart i sted? Så er dette bare med go up. Ok, da må vi nesten snu dette her, for jeg har to sånne gærninger i veien her. Spiller ikke noe rolle det? Your darker color then will be down here on the base. Jeg føler dette blir mye mørkere enn det andre. Ok, vi snur den tilbake. Vi får bare sette det opp på disse to. Bare for sikkerhets skyld nå, så tar jeg enda mer white her nå, for jeg gidder ikke at det skal være sånn dårlig blending. Man bare kjører på. Litt sånn... På siden her. Ja. Konge. Så stopper du ved himmelen. Bra. Nå tror jeg blåen er litt mørkere, så dette kan se helt for jævlig ut, men det finner vi fort ut. Hva er det jeg holder på med? Dette er jo helt feil. Hvorfor er det mørkere der? Hvorfor? Bob. Hvorfor har du hvitt? Hvordan har du hvitt der? Jeg skjønner ingenting.
Dette jo katastrofalt. Ja, jeg regnet ikke med noe annet. Dette skal ikke bli bra. Okay, titanium white. We'll just use the old 2-inch brush. What the heck? Let's build just a happy little cloud. And one of the easiest ways to make little clouds is just take the corner of the brush and just tap the canvas with it. Okay. Nå skal vi lage sky. Skal jeg bruke samme... Okay. Hvorfor er den hvit? Åja. Hvorfor er det fortsatt blå på kosten min? Jeg skjønner ingenting. One of the easiest ways to make little clouds is just take the corner of the brush and just tap the canvas with it. Just tap the canvas. We just want a little floater that lives up there in the sky. See there? All you have to do is just tap. Ser ikke så verst ut dette her. Det er en sky der i hvert fall. Just tap. Tell you what, let's build us a little mountain today. Fjell? Ok, er dette skyer i det hele tatt? Jeg skjønner ingenting. Ser det ut som sky? Det ser bare ut som... Det ser bare som tull. Jeg tror hovedproblemet her er at jeg bruker en for liten kost. Ja, men jeg har ikke noe større, så dette blir jo... Faen. Noe er det. Noe er det, det får være bra nok. Jeg vil ta noe black, noe Prussian blue, alizarin crimson, og mix det sammen. Pull det ut veldig flatt. Cut across, and we have our little roll of paint out here on the edge of the knife. There it is. Now just decide where your mountain lives in your world. Nå kommer vi til den rødfargen vi ikke har. Vi har cadmium red. Nå skal vi bruke palettkniven, men problemet er at jeg har en helt annen palettkniv enn det han har. Pull it out very flat, cut across, and we have our little roll of paint out here on the edge of the knife. There it is. Now just decide where your mountain lives in your world, and push very firmly. And just drop that little rascal in. Skal vi bare putte fjellet her da, kanskje? Det er jo helt feil teknikk, men det går bra. Og jeg tror jeg tok det fjellet alt for høyt opp også. Åh, tabbe. Hvordan er dette mulig? Scrape off all the excess paint. Just get in there and really scrape it off. You're not gonna hurt the canvas. Panikk. Ok, jeg tror jeg vet hva som er problemet her nå. Det er at jeg overtenker. Jeg blir misfornøyd for fort, og det er ikke bra. Nå må jeg bare kjøre på, drit i at dette går til helvete. Det er meningen at det skal gå til helvete. Fjellet blir helt annerledes, men det må vi bare takle. Og vi må også innse at vi har alt for små koster, malekoster. Ok, det ser ikke ut som det han har lagd. Men det ser ikke så verst ut i hvert fall. Åh nei, nå gikk jeg glipp av børsteslåingen. See there? What? Just touch, and just let it flow right down the side of the mountain. Ok, men det jeg ikke skjønner nå, for det jeg har skjønt er at oljemaling, det tørker ikke fort. Så hvordan kan du ta hvit uten at dette går til helvete? What the fuck, det kommer jo, det er jo ikke tørt. Hvordan klar, hva er det her for noe? Ok, Bob, nå prøver vi. Jeg herpa jo hele maleriet mitt. Ok, på kamera så ser det ikke så verst ut, men i virkeligheten så har jeg helt panikk. Jeg skjønner ikke hvordan han... Det er jo ikke tørt. Hvordan får du til dette? Hva er dette for en kniv? Hva er meningen med livet? Ja, ikke de der flekkene han får. Men det er sikkert... Jeg vet da faen. Happy little accidents. Ok, jeg tar meg litt friheter siden jeg har søla litt her borte og sånn. Så tar jeg meg litt friheter og lager noen flere skyer. Ok, en ting jeg har lyst til å gjøre, som jeg sikkert ikke burde, er... Og skal vi se, for jeg er ikke helt fornøyd her. Vi lar de fjellene være ferdige, vi lar de være nå, og så går vi videre. Vi har ikke tid til å drive og holde på hele kvelden. Dette går bra, dette ser helt likt ut. Ikke tenk på det. Hæ? Hva er det jeg holder på med? Yeah, I'm sort of weird. I name all these little trees and talk to them. Snakke med trær? Poplos er jo clean gang. Ja, det ser ikke ut som det han har lagd, men det går bra. Mine trær er litt sånn, de ser litt sånn ut. Det går bra. Jeg liker trær med litt fyldighet. Gul! Jeg innser at han har lagd en øy. Jeg har lagd en mer sånn en horisont. Det går bra. Litt gress. Ok. Dette går alt for fort for meg. Cut in a happy little waterline. Er det dette han gjorde? Jeg husker ikke. Jeg tror ikke han gjorde det der, nei. Åh, nei. Dette fikser vi. Happy little accident. Dette går bra. Indication of trees. Ok. A little liquid white. Du bruker så for
jævlig mye hvit. Jeg skjønner ikke hvordan du har råd til å holde på sånn her. Jeg bruker en hel formue bare på hvit her. Happy little waterline. Det blir litt tjukk vannlinje her, men det får vi overleve. Å nei. Kan jeg ta bort med papir? Det er litt tjukt, men det får gå. Det vi overlever det. Maybe there lives in our world a bigger evergreen here. Bigger evergreen there. Use a corner of the brush and just make the bristles bend downward. And I'm using the same corner of the brush all the way through the tree. Men hvor skal det treet være i vannet? Du er klingeren, Ross. Du kan ikke ha tre trær der. Let's put a happy little bush. Bush? Jeg burde egentlig ha trær her, bare for å liksom... For her er fjellet, så burde jeg ha trær her. Kan jeg spole og se hvordan det ser ut på slutten? Er det råd? Og da lager du et... Hva er det du holder på med her? Sånn ser det ut. Så det kommer til å bli mye mas her. Så kanskje jeg bare skal... Lage et lite tre her da, men ikke litt så høyt kanskje. Jeg innser jo nå at jeg har for mye rom her. Så det kommer til å komme, ja han hadde jo det opplegget som skjer her. Men på en eller annen måte kommer han nedover her da, skal vi se. La oss bare lage den busken han driver av masse svært om. Dette er i hvert fall en veldig stor busk. For han bruker en helt tørr en til bare... Her blir det litt mye styr. Og bare så det jeg har sagt, jeg har nå holdt på i snart 2 timer. Og han... Har holdt på i 16 minutter. Dette er altså så forferdelig vanskelig. Ok, jeg lager stammen til trær da. Shit. Yellow ochre. Ochre. Tre. Ja. Det ser jo veldig unaturlig ut da. Jeg skjønner ikke logikken din her, Bob. Åja, du lager sånne grønn. Skal bli likt gresset bak. Utrolig hva man skjønner etter hvert. Ting har ikke tørka enda, men det driter Bob Ross i. Det er ikke så gærent nå. Nå er jeg kjempefornøyd. Dette går jo kjempebra. Hvorfor har han ikke tatt sånn grønn på de i bakgrunnen? Å nei, jeg tok på maleriet. Dette fikser vi. Bra, vi hadde riktig farge klar. Jeg skjelver. Sap green. Sap green? One direction. Load the bristles full of color. Let's go up here. Now you have to make some decisions. Where do your little bushes live? Hva er det du holder med nå? Du er klingeren. He's my friend. Ok, bra at jeg bruker opp maling på én video. Det er bra, Martin. Vi bare tar litt gul. Ja, nå er det jo ikke tørt, så det blir jo grønt her uansett, men det spiller ingen rolle. Her bor det en busk. Vi får bare, vi gønner på. Dette er Martin sine busker. Det blir mer grønt og litt sånn gult, ja. Det ble ikke likt, men det får være. Nå har vi en liten øy her, halvøy, med noe gress, ser det sånn. Det som det greiene der, det skjønner jeg ikke noe av. Er det blod? Jeg har kuttet meg, jeg trodde det var maling. Jeg trodde det var maling, men det er blod. YouTube, det er maling, men for dere som ser på, det er blod. Hæ? Jeg fikk plaster på fingeren. Just add indication of a few highlights here. Just here and there. Barely grazing. Just grazing. Jeg vet ikke helt hvor nøyaktig dette her ble, men vi later som det ble bra. Ok, blandingen går litt bedre nå. Jeg skjønner i hvert fall litt grann, skal vi se. Litt hvit for å få highlights. Det ser jo ikke bra ut. Ja, men det fikser vi. Og nå litt busk for å jevne ut. Greit. Nå ser ikke det der ut som de highlights han driver og maser om. Men det kan jo hende at hvis jeg børster det litt nedover, og så kan vi, hvis vi kan senke den her litt ned. Nå begynner det å ligne på nå. Highlights og highlights. Fru Blom. Det er litt tjukt lag her. Det er kanskje litt dumt, men sånn har det blitt. Bra busk. Dette er bra nok. Det ser ikke likt ut i det hele tatt, men det er i hvert fall, jeg er fornøyd. Hva i alle dager? Let's make a big evergreen tree that lives right here in front of your mountain. Maybe he's got a little crook in him. Altså dette, vi får nesten bare sette i gang. Dette er da, nå skal det lages et stort tre midt i greia, midt. Altså, herregud, ødelegger jo hele dritten. Nå har vi begynt, så nå er det no way back. Som vi har på en måte blitt enige om, så har jeg alt for liten kost. Så dette blir jo en ganske real utfordring å få ut og se ut som et tre. Jeg gikk for langt ut, ja. Jeg gjorde det. Jeg gikk for langt ut. Faen, det går bra. Litt utradisjonelle teknikker her på denne YouTube-kanalen, men dette går fint. Nå er det mye her, og jeg ødela det. Jeg føler jeg ødelagt det. Kanskje vi kan gjøre dette om til litt flere trær? At det på en måte... Hei og velkommen til dag 2! Jeg måtte stoppe i går, for jeg ble så sliten. Jeg holdt på så lenge. Jeg har så mye respekt for Bob Ross, som klarer å gjøre dette på en halvtime. Men han er jo dritgod da, det må vi jo ikke glemme. Som dere ser, hans maleri, det ser ikke likt ut i det hele tatt. Man kan se at det er... Jeg har sett på den videoen, tror jeg. Men trær er ikke like, fjell er ikke likt. Ingenting er for så vidt likt. Som jeg nevnte tidligere,
min stil. Så det er jeg veldig fornøyd så langt. Jeg synes det ser ganske bra ut. Problemet her at treet ble veldig mye, selv om man lager mye tre der også. Jeg tenkte jeg burde gjøre stammen litt tjukkere, gjøre bakken litt mer bakke, skjønne at det bakken framfor det, og så lage litt mer busk, som man kommer til å gjøre der etter hvert. Og nei, for dere som lurer, det ikke tørt enda, så dette kommer til å bli vanskelig. Det ser halvveis ut som det en stamme der, i hvert fall. Men det så unaturlig at det skal komme en sti der, Bob. Hvorfor skal du ha en sti der? We don't know where this path goes. It goes up here and hides behind the bushes somewhere. Just basic shapes. Same exact technique. A little more the liquid white. Det så tjukt lager nå at det klistrer seg. Vet du hva? Vi driter i den stien, Bob. Vi går bare for busk. Ok, vet du hva? Jeg sier... Wow! Der var vi ferdige, ja. Det treet ble veldig svært. Bob Ross sitt bilde ser veldig mye mer... Dette ser veldig trangt ut. Han ser mer åpent ut. Hvis jeg hadde hatt en større børste, så hadde det kanskje vært litt lettere å få til det treet her. Proporsjonene mine også helt annerledes i forhold til hans, men det gjør ikke noe, vet du hva? Jeg fornøyd. Bortsett fra det eneste jeg litt misfornøyd med, det treet her, og jeg fikk det ikke 100% til å ikke blende inn i bakken. Jeg prøvde så godt jeg kunne med at det litt brunt og litt gult og litt sånn her, for å prøve å skille bakken fra treet. Men jeg veldig fornøyd med denne biten, og fjellet, og himmelen. Dette jeg fornøyd med. Dette var dumt. Altså, dette første gang jeg prøvde meg på oljemaling. Første gang jeg prøvde å herme til Bob Ross. Så egentlig, alt i alt, så jeg veldig fornøyd. Hvis du har lyst til å se flere videoer sånn som dette her, så gi beskjed. Så skal jeg lage flere. Jeg jo veldig glad i å male og tegne og sånn, så det har vært veldig gøy å lage mer sånne her type videoer. Når jeg tenker meg om, så kan det at når ting tørker litt, at jeg kommer tilbake og gjør noen fine justeringer og sånn. Greit. Ha det. Wow.